Hallo alle sammen, velkommen til en ny smakstest på kanalen. Denne gangen, denne Tyrells Black Truffle and Sea Salt. Altså det er, hva er neste på potetgull? Er det ja, vaktelegg og gåselever? Jeg vet ikke, det høres bare så voldsomt ut. Black Truffle, svart trøffel altså. Da ble jeg nysgjerrig. Og så var den ditt redusert pris på da. 20 kroner var satt ned til. Da går det an. Da tenkte jeg ville prøve den og si hva jeg mener. Tyrells har i hvert fall en veldig god vinegar potetgull, som er ganske alright. Det er ikke helt topp karakter, men det er ganske god. Jeg plukker med meg gjerne den. Selv om det heter Tyrells, så er det ikke engelsk. Selv om de prøver liksom å fremstå, kanskje som det er litt engelsk gruppe. Det er Morud som lager det, så det er det. Vi begynner først med lukta. Ja, skal jeg si. Lukta... jeg klarer ikke å distinkt... ja, si egentlig hva det er. Men vi prøver den. Jeg får en sånn... litt sånn soppsmak ut av det. Hvorfor? Jeg ser hva den består av. Her er poteter, solsikker rapsolje, krydder, rismel, madonnesalt, havsalt, hvilepulver, champignonpulver. 2%, der har vi den. Porcini champignon, sort trøffelpulver, 0,3%. Ok, gjæresnakt, sukker, naturlig aroma. Kan inneholde spor av melk. Det forklarte det. Jeg vet ikke. Jeg har smakt trøffel en gang i mitt liv, og dette er minnet meg ikke om trøffel i det hele tatt. Det er... helt ærlig. Den var ikke noe god. Den tror jeg havner rett i søpla. Jeg gir en toer. Det var et litt vond smak på. Har du smakt den, si hva du mener på. Ellers håper jeg alle sammen har en riktig god dag. Ha det godt.